Hei, yes, det jeg her. Nå har nettopp Hanne Kopstad her, hun har delt med oss. Og det har vært så mektig. Og vi har bedt sammen, sammen med Sjela Victoria, vi har bedt for folk for at de skal oppleve Gud. Og Sjela ba for meg, og Hanne ba for meg, kjente noen bedring i stivhet i noen fingre, så det var veldig sterkt kunnskapsord i dag. Og Hanne, nå talte du i dag. Hvordan har det vært? Hvordan var responsen? Hva følte du? Jeg talte om evangeliet om Guds rike. Ja. Helbredelse, og at Guds rike også tilhører ungene. Sjela har vært med som forbedre lang. Det var masse unger som kom frem. Det var opp til foreldrene selvfølgelig å ta med ungene på det her. Og jeg synes det var så nydelig hvordan det var en kjempefin respons. At ungene fikk lov å komme frem og bli velsignet. Ja, det er kjempebra. Jeg må selv si det var en veldig fint måte å bygge det opp på. Hun hadde både med tekstillustrasjoner, og hadde med, du så at hun hadde forberedt seg, og det var klar tale rett inn, og masse vitnesbyrd, og det var skikkelig oppbyggelse. Det må du se. Det ligger nå her på YouTube, hvis du søker på Hanne Kopstad, Helbredelse av Guds rike. Så får du se det. Ok, tusen takk. Det var veldig hyggelig. Da hadde vi besøk hjemme av en evangelist som heter Roger Larsson. Han var svensk. Og så var jeg 6 år, og han talte, men så sa han sånn her til meg. Du har helene i dine hender. Du skal be for mange syke, sa han til meg. Og så sa han, skal du gjøre sånn her? Gjør sånn her med fingrene. Gni dem sammen. Så gjorde jeg det. Så han, kjenner du det? Så jeg, ja, jeg kjenner det, sa jeg som 6-åring. Og så kjenner jeg gjennom barndommen og tenner og syke. Sånn her, ja, jeg kjenner det. Jeg skal be for mange syke. Gud har lagt over livet mitt. Det var et profetisk ord som jeg fikk som 6-åring. Som bært meg i barndom og 10-årene. Og det hjalp meg til å holde meg nær til Gud. All right, her er vi her. Hurra. God dagen. Hallo. Hei. Er det julestemning? Det er julestemning, ja. Italiensk julestemning. Amen. Yes. Yes, da sitter vi her og spiser mat på... Hvor er vi ennå, Astrid? Har du glemt La Pergola i Norge. Og du har bestilt... Kyllingssalat. Wow, så bra. Ingele her. Og du har bestilt... Jeg har også bestilt kyllingssalat. Ja, det forklarer jeg. I dag har du danset. Fantastisk. Det må... Herlig å høre. Tal om helbredelse. Se hva Gud gjør. Ja, veldig fint å høre Hanne, altså. Det har vært så bra. Så masse blessing.